Jepsi Pepsi! I dag laget jeg en forfilmen etter jeg er ferdig. Som 3-4 siste ganger jeg har vært på tur, så har jeg laget en skikkelig fin forfilm, og så har jeg ikke fått en fisk, så har jeg ikke giddet lagt den ut. Se, nydelig Hudasjøen! I dag, en lang dag ute på Hudasjøen. Abborren har begynt å bite, så det er litt deilig. Blitt noen fine abbor, så følg med bak her, hva som skjer. Og så ses vi plutselig i et vann nær deg. Ha en nydelig søndag i morgen. Eller i dag, da, hvis du ser den i dag. Eller hvis du ser den sånn i går, så er mandagen i dag, så får du ha en fin, ja. Nei, hei jo! Se, ja, oi, oi, oi. Her tok den med en gang, gitt. Åh, den er fin. Den er fin, altså. Kjenner sånn ut, i hvert fall. Oh, yes. Oh, yes. Den er nice. Oi, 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 den er fin. Oi, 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 oi. Nydelig fisk. Nydelig fisk. Se den da. Ja da. 41 centimeter. 890 gram. Herlig start. Første kaste. Der satt den. Det var deilig. Å, herregud, den har jeg ventet på. Det var mange kast. Å, deilig. Tror jeg det er nice fisk, å, virker sånn. Oi, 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 den er fin. Den er fin, ass. Den er jæskla fin. Oi, oi, oi. Deilig! Sint da, vet du. Se den da. Oi, oi, oi. Se den da. Se den da. Nei! Kilo pluss, i hvert fall. Svarteste. Nei! Jeg har satt en sint en. Den var fin. Ja da! 43 centimeter! Igjen! Oi, oi, oi! Ja da! Nydelig! Se på den! Nydelig fisk, ass! Ja! Nydelig igjen! 34 centimeter! Ja da! Her, Peter! Ja da! Rett ved båten! Deilig! Ja, ja, fin den også. Klokka er faktisk 9:30 på kvelden, jeg tenkte gi meg. Skulle bare sveive inn. Ja, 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 ja. Nydelig fisk. Abbor.
Jeg tenkte å gi meg, men... Det er mye. Det er halv ti på kvelden. Nei, så bor! Bye bye! 890 gram, 40 centimeter. Deilig! Der skjønte den. Åh, bye bye! Der skjønte den. Endelig. Det var deilig. Nice bush, nice bush. Ja da, 36 centimeter. Bye bye. Fine børs. Woohoo! Ja, ja, ja. Ja, vakkert, ja!